Hei sann, da tilbake med ei sending. Forsøk meg på ei sending i dag. Nils og meg i bakgrunnen her i studio på Vennesla. Ellers er det veldig tomt her. Jeg håper alle holder seg friske hjemme. Det er det viktigste. Følger de rådene som kommer fra myndighetene, først og fremst. De rådene som kommer fra skolen, det er det som kommer nå, og som blir lagt ut på ITS. Jeg skal først vise det, for hvis ikke alle har fått det med seg. Det er lagt nye fag. Det vil si, alle de fagene som var fra før, de er der fortsatt, men det er lagt et nytt fag som heter 20 klasse team 3MEA, som dere skal alle være med i nå. Det ser sånn ut forløpig. Her var det, ups, det her var det de filmene som var litt sånn middels, ble lagt opp i går, eller på fredag, og så her der kom litt informasjon på høyre siden her, om hva dere skal forholde dere til. Det er der stedet at skolen er stengt, så vi kan ikke lenger komme på skolen. Det stedet er jo at vi planlegger at alle skal få standpunkt i de fagene dere er med i. For at vi skal få det til, så trengs det noe vurdering i alle fag, så vi prøver å opprettholde litt av skolehverdagen i den grad det er mulig. Så dere må være forberedt på å si det hjemme og jobbe litt. Der sender vi mitt telefonnummer nederst, så send melding eller ring hvis du lurer på noe. Kan du sende melding på ITS, men jeg er interessert til å få tilbakemelding fra deg hvis det er noe du lurer på, og hvis du synes det er rodete, så blir jeg ikke overrasket, men det blir lettere hvis du kan sende noe tilbakemelding for å få klarhet i alt da. Jeg har hatt møte med alle lærere på fredag, og de har fått beskjed om å begrense opplegget litt. Som sagt, målet er at dere skal få standpunkt. Vi forventer ikke at dere kan si det hjemme og ha skole og prestere på like bra nivå som om dere sa det her i klasserommet, der vi kan jobbe sammen. Nå er det liksom 23 elever spredt rundt forbi i hjemmene, så vi må legge ut opplegg som er på en måte mulig for dere å forholde dere til. For å vite hva slags opplegg som er i de forskjellige fagene, så må dere inn på det her faget, 20 klasseteam 3MEA. Kan jo også sjekke hvis dere vet at for eksempel i tysk, så holder vi på med et opplegg, gå inn på tysk siden og så se hva som står der. Men samlet så ligger det her på denne ukeplan 12, hvis du klikker på den. Så ser du, da må du flytte deg litt, Nils, så er det ikke at fagene ligger her. Medieuttrykk, norsk, historie er det ikke så mye heldigvis for dere. Religion er der kommet et opplegg, så det har læreren lagt ut etter hvert. Det er for neste uke, uke 12, og så kommer det til å komme en ny tilsvarensplan for uke etter uke 13, om litt. Når det gjelder medieuttrykk, så er det oppgavejournalistikk som dere har fått udelt før skolen ble stengt, så vidt det var. Den ønsker vi også å fortsette med. Og jeg skjønner at det ikke er så lett for dere å ut og være journalister. De fleste journalister er forsiktige, akkurat som andre folk, med å omgås andre folk. Men kanskje de kan også spille på det, lage litt om koronavirus, og snedde altså sitte hjemme og være elev. Det går an å lage en sak på der du bruker deg selv litt, eller at du er ute og filmer litt i gatene som er tomme i Vennesla og i Kristiansand. Du kan gjøre intervju på e-mail eller melding eller ringe til folk. Det er ikke farlig. Og det går an å lage subjektive saker. Jeg skal klikke fort inn på den oppgaven, så vi kan se den. Det står litt informasjon først om at det er hjemmeskole. Da sender jeg jo litt om at vi må ha de vurderingene, vi må ha vurdering i begge de mediefagene for at vi skal komme i mål med det. Derfor så ønsker jeg at vi skal gjøre den. Det som jeg tenkte første uka, så er det tilstrekkelig at du leverer inn det som står her. En plan for produktet du skal lage. Så plan for sjanger, hva slags sjanger er det? Er det en reportasje? Kanskje det er vanskelig, for da må du ut og gjerne prate med noen folk. Er det kanskje lettere å lage en nyhetsartikkel der du sitter hjemme og prøver å skaffe litt fakta om hva som skjer? For eksempel om koronavirus, hva er det skolen har gjort? Hva vil det her bety for elever? Det er jo å lage en subjektiv sak der du skriver om det som skjer.
Hvordan vil du ha løst det, for eksempel, og hvilke følger kan det her få? Du kan skrive om russetida. Du kan fortsatt bruke de tipsene som ligger lenger ned på siden her. Ring gjerne til meg, eller send melding og snakk med meg, eller med Sissel og Stein Vegard, nei, Signe og Stein Vegard, og få tips til saget. Det enkleste hvis du vil være sikker og sitte hjemme og skrive og ikke omgås andre, det er å lage en sag der du skriver alt selv, en kommentar for avis. Sjekk hva som er på sjanger, tips om det, som ligger på it, som Signe gikk gjennom, og sjekk hva du finner ellers på ndla.no, for eksempel, eller andre nettressurser. Det var media. Ellers, norsk, der er det ikke et temastudie som ligger informasjon om, der er det ikke gang allerede, tror jeg. Det ligger informasjonen på norsk siden på ITS. Religion, samme, der er Karl lagt ut på ITS. Kroppsøving har Anja lagt ut, styrkløft. Tysk, der er det litt min feil at ikke det står noe mer enn sjekkfaget på ITS, for Vigdis har gitt noe beskjed. Men hvis jeg er i tvil om hva som skjer liksom med tysk, hva som skjer i tysk, ta kontakt med meg, men der tror jeg det er noe som du ikke er i gang med allerede. Breddidrett, kanskje det er foreløpig tilstrekkelig med at du gjør det som Anja har skrevet på kroppsøving, og så får du vente på om det kommer noe der etter hvert. Kanskje neste uke i hvert fall. Mediespesialisering, der er det jo noe spennende på gang i morgen tidlig, for de som er med i det faget skal Tom prøve å ha en sånn videosjanse der alle er med, og du kan følge med deres eget skjerm hvis du vil og legge ut bildet. Han er jo en sånn, han skal teste ut et system der han kan vise sin skjerm med Photoshop og InDesign og de programmene på sin skjerm, for så jeg tror du ikke kan dele skjerm der etter hvert hvis vi får det til. Hvis det funker, så er det veldig artig. Kanskje det blir et forsøk på det i morgen. Han er skrevet klokka 9. Nå er jo han i karantene hjemme, som de andre som var i Løkken, antagelig er. Så han fikk lov til å reise på skolen, så han må prøve å gjøre det hjemme ifra. Så jeg vet ikke hvordan det gjenger, men jeg skal prøve å følge det samme dykket i morgen tidlig. Bildefaget, det gjelder jo ikke noen av dykket, så det burde ikke ligge der. Det er jo 2 MA og 3 ST. Så er det grafisk, der er det ikke i gang med et prosjekt Death Trip. Jeg sender deadline torsdag 26.4, det er jo ganske lenge til, men Thomas ønsker at dere skal fortsette å jobbe med det. Det er en lenke der, så da kan dere gå inn og klikke på det for å se hva som skjer der. Eller som sagt, ta gjerne kontakt, ikke bli passive og gjør ingenting. Hvis vi skal komme i mål med det, så er vi avhengig av å ha litt kommunikasjon med dere, og at vi vet at dere er ferdig her beskjedene, og at du ikke jobber, det vil bli noe innlevering etter hvert. Jeg ser at Carl har innlevering i religion fredag, tror jeg. Så da får vi kanskje en pekepinn av hvem som følger med, og vi har jo innlevering i, eller jeg bedt ikke om å skrive i journalistikk om hva du skal lage. Og det er laget innleveringsmappe der på ITS. Det var alt. Sjekk denne planen på ITS. Gi det beskjeden videre til andre elever hvis det er noen som ikke har fått det, og ellers hold ikke hjemme, og hold ikke trygge. Hvis du ikke skal ut, vask hendene, og hold ikke på avstand fra de folkene du ikke møter. Det beste er at du kan komme gjennom denne perioden uten å bli smittet, og uten å smitte andre. Shalabais! Shalabais? Ja, hva er det du skal si da? Ha det! Ja. Ha det!